Ja, da var det rett hjem fra jobb da, og begynne å lage mat. Men det er ikke noe vanskelig, for nå skal vi lage noe kjempelett. Nå skal vi nemlig lage fiskeboller i hvit saus med bacon. Det er godt det! Og til det så trenger vi ikke så veldig mye faktisk. Vi trenger salt og pepper, det gidder jeg ikke ta med her. Og så trenger jeg baconet, jeg trenger potetene, jeg trenger en gulrot som vi rasper ved siden av, som jeg synes er veldig godt. Vi trenger fiskebollene. Jeg bruker Vesterålens nå. Det finnes masse forskjellig og mye. De her har vi brukt før, jeg synes de er helt greie. Helmelk til sausen, og smør og mel. Så det vi i utgangspunktet skal gjøre nå, skal vi vel strengt tatt lage en bechamel, som det heter på fagspråket, tror jeg. Som da er smør og meljevning og melk. Og så skal vi smaksette sausen med laken fra fiskebollene. Og for dere som sier at ikke dere liker dette her, det er bare pisspreik. Lag det ordentlig, og det blir godt som bare det. Det vi begynner med er å fyre opp potetene. Jeg har skrellet de på forhånd, for jeg tenkte nå så dere at jeg skrellet poteter sist gang, så da vet dere hvordan man gjør det. Så hvis ikke du vet, se den forrige som hadde poteter. Ok, jeg begynner i hvert fall med poteter. Kjører vi på. Men nå før jeg slår på potetene, så legger jeg opp baconet, så jeg slipper å krangle med plassen på kjøkkenet her. Og baconet, for å gjøre det enkelt, greit og kjapt, så tar vi det i stekommen på 150 grader til det er ferdig. Hvor lenge skal det stå, sa du? I have no idea til det er ferdig. Jeg bruker varmluft. Sånn, så bare plasserer jeg det utover. Og i dag lager jeg mat til 2. Jeg kan ikke skjønne det. Så det er kun meg og kona mi. Så da holder det med 1 pakke bacon. 2 til hver. Nok masses. Da setter jeg på potetene. Det er det som kommer til å ta lengst tid. Og nå med en gang det koker, så kan vi salte vannet. Poteter skal saltes underveis her, så det blir helt supert. Og da er det bare å banke i vei. Sausen kan vi lage, den kan bare stå og holde seg varm. Og så tar vi fiskebollene oppi til slutt, så de får varme seg de også. Jeg må ærlig innrømme at jeg husker ikke om jeg sa vi skulle ha muskatnøtt. Vi skal ha muskatnøtt i sausen, i den hvite sausen, for å få litt smak. Ikke mye, bitte grann. Da begynner vi på sausen. Da begynner jeg bare med å smelte smøret i en kasserolle som tar i hvert fall 1 liter, så ikke det blir så fullt, men vi lager ca. 4-5 desiliter saus. Og det er 2 spiseskjeer meierismør og 2 spiseskjeer mel. Og spiseskjeer meierismør er fryktelig vanskelig, så jeg har slått opp, og det er 50 gram. Så 25 gram er 1 spiseskje. Jeg kommer også til å lage en serie etter hvert, sånn down the line, hvor vi går gjennom en del sauser, men det her er i utgangspunktet en fransk saus som heter bechamel, som kan smaksettes på mange måter. Men vi tar nå med fiskesaus, eller fiskelake, for å få fiskebollesmaken på det, for å si det sånn. Den skal ikke brunas, men vi skal ha melet oppi, og det er nødt til å stå litt grann og steke melet, så ikke du får melsmak på maten. Så vi vil smelte smøret, ikke brune det. Viktig. Det var nære jeg glemte salte. Hvor mye salt i potetene? Sånn passe. Det lærer du underveis. Jeg kjøper de her store 2,5 kilo, 3 kilo eller et eller annet. De her posene med det her grove salt i. Det er fint å bruke i poteter og sånne ting som skal løses opp i vann. For da blir det helt klart billigst, for det koster nesten ingenting. Og skal jeg være helt ærlig, så har jeg aldri målt opp dette her. Jeg gjør det bare på slumpen hver gang, og så blir det noen ganger blir det 1 liter saus, og andre ganger blir det 4,5 desiliter. Jeg har ikke peiling. Så nå
har jeg funnet en oppskrift som skal gi 4 dl, som sånn passe, så får vi se hvordan den ser ut etterpå. Og hvis ikke du rører hele tiden den her, da brenner den seg. Så den må røres i helt den er ferdig, og slå ned varmen, og så bare la den stå og putre. Og det også når du lager meljevningssaus, så tykner den når den koker. Tar du i mer, så blir den veldig tynn, og så tykner den til når den koker. Så du må følge med. Og når jeg får sausen i gang, så koker jeg den opp mellom hver gang jeg tar i melk. Ser du? Begynner å ligge på grøt. Litt melk i, så blir den veldig tynn igjen, og så må den koke opp igjen. Så det vel det her som arbeid, røringa. Når du har gjort det, så det klart. Og det er også det baconet, hvor lenge det skal stå inn i, slå det opp på internett, eller vent til det er ferdig. Det tar ikke så veldig lang tid. Også i en hvit saus så skal du selvfølgelig ha hvit pepper, så ikke du ser i svarte pepperkorna i sausen. Det driter jeg lang marsj i, for jeg har ikke hvit pepper. Og strengt tatt så det vel ikke noe som heter hvit pepper, for det ikke pepper. Men who cares? Ja, det så ut som en halvliter cirka, og da har jeg tatt bittelitt mer av alt. Ja, 2,5 kanskje, spiser seg alt. Fordi jeg var redd det skulle bli lite saus. Åh, min arm nå i seg også. Fint. Sånn, og så tar jeg litt lake fra den her. Sånn, og nå ser den litt tynn ut, men den skal stå lenge og putre mens vi venter på alt det andre, så bare alt klart, så slapper jeg mer av, og alt mye lettere. Sånn, da begynner vi begynner ikke å nærme oss, men da kan jeg ta litt muskatnøtt i. Ble det denne? Den var så liten. Der var den. Det skal ikke mye, altså. Ikke mye. Sånn, tar det for mye, så smaker det jo kake, holdt jeg på å si. Sånn, så kan vi ta litt pepper i også da, mens vi i sving. Sånn. Slår jeg ned temperaturen så ikke den brenner seg. Samme som hver eneste gang vi lager ting som reduseres. Salt til slutt. Så jeg salter ikke nå, for jeg har ikke peiling på mye salt som skal oppi. Så det må jeg ta når sausen er ferdig, og rett før jeg tar fiskebollene oppi. Men da setter jeg bacon i hvert fall. Så kan dere bare stå der og gjøre det. Åh, det gleder jeg meg til. Åh, det lenge siden jeg har spist bacon, kjenner jeg.
Det jeg gjør nå, cirka halvveis på baconet, så snur jeg baconet. Så rasper jeg gullerota. Jeg skal bare ha til 2, så det her blir nok alt for mye, men da tar jeg det jeg trenger. Og her lar jeg gullerota være helt naturell. Og underveis så kommer sausen til å tykne, så da sper jeg med fiskebollekraft. Sånn. Da er vi der. Da har jeg tatt baconet ut og lagt på et håndkle, bare så det blir crispy. Sausen har stått nå og godgjort seg og spedd opp underveis her. Og nå skal jeg salte den, men først må jeg smake på den. Naturlig nok, det er ikke noe salt inn, så den trenger salt inn. Det er veldig god smak på den. Nå får jeg se å få brukt opp det her i Himalaya-saltet, før det blir gammelt. Det har jo, vet ikke, 2 millioner år eller noe. Og så går det ut på datoen liksom i år. Det er jo litt rart. Okay. Og det nærmer seg. Der tror jeg vi har den. Der satt den som et skudd. Vet du hva? Da gjenstår det bare å legge opp. Boom! Jeg vet ikke om jeg gidder å si det, men poteten har kokt i ca. 30 minutter. Og baconet, jeg satte inn baconet. Baconet har stått i 22 minutter, og så skrudde jeg opp temperaturen fra 150 til 200 når jeg snudde de, for jeg begynte å bli stresset på at de ikke skulle bli ferdig. Men det ser ut som de hadde blitt, så nå har jeg stått litt ute. Men det gjør ikke noe. Men da legger vi opp. Hold dere fast. Og så selvfølgelig før vi legger opp, så må vi ha fiskebollene oppi sausen. Så da setter jeg på temperaturen litt igjen, så vi får litt guffin, og så er det ferdig på 1 minutt. Så lar vi det få et oppkok, og så stå og kose seg til slutt. Yes, det eneste vi manglet var jo da fiskebollene oppi. De legger jeg nå oppi, og lar de få lov å koke opp sausen igjen, så det får varmet seg og bli bra. Supert. En ting som også er litt eller jeg vet det er mange av dere som ikke liker fisk. Jeg var en av de som ikke var så veldig glad i fisk. Så hvis du skal begynne med det her, og du synes det er liksom fisk er kjedelig, ta dobbelt 3 ganger så mye bacon, så er det nydelig. Bare så det er sagt. Og da blir det nesten som flesk og duppe, men det er uten flesk, og det er med fiskeboller. Så i stedet for flesket så bruker vi bacon og bla bla bla. Dere vet, det er nydelig i hvert fall. Da sjekket jeg bare en halv fiskeboll at den var varm, og det kan jeg love deg at den var. Tjo og hei! Bra. Da legger vi opp. Og her i huset pleier vi å si 2 poteter per person. 1. 2. Saus og fiskeboller. Her kjører vi på. Gulrot. Og bacon. Og da er det vel strengt tatt bare å digge inn.
til en helnorsk middag. Kos dere. Vi ses.